Ja, vi står foran en ny og spennende snookersesong med mange fine sendinger på Eurosport. Vi skal se at med det vi har lært så langt, så kan vi faktisk si noe om ikke alt for kompliserte problemstillinger i snooker, eller biljard hvis du ønsker å kalle det det. Her har vi en snookerkule. Det er en kompakt plastkule med radius R, og dermed et treghetsmoment med hensyn på akse gjennom massesenteret her da. 2/5 ganger massen ganger radien kvadrert. Den ligger på et snookerbord, og du bruker en såkalt kø, en pinne, til å støte mot kula et eller annet sted, og med en eller annen retning, sånn at du påvirker kula med en viss kraft, F, og kula ressuser gårde med en viss starthastighet, og med en viss startrotasjonshastighet, eller vinkelhastighet, for rotasjonsbevegelse omkring massesenteret. Det støtet med køen er typisk kortvarig. Vi antar at vi støter horisontalt, med en viss konstant kraft F, og at støtet varer en viss lengde, en viss tid, delta T, og at vi treffer i et punkt som ligger en viss høyde H over linja som går gjennom sentrum av kula, altså senterlinja. Vi skal se at vi kan klare å bestemme i hvilken høyde vi må treffe med køen for å få den kula her til å rulle såkalt rent umiddelbart. Hvis vi treffer langt nedpå her, så vil jo kula få underskru bortover, og det vil slure gli imot filten på bordet samtidig som den seiler bortover. Treffer vi helt opp på toppen her, så vil den få toppspinn, eller overskru, eller hva du vil kalle det, og den vil rotere raskt, bevege seg relativt langsomt, og også få en glidende bevegelse i kontaktpunktet der. Hvis vi treffer i en riktig høyde, så vil hastigheten til massesenteret V0 og vinkelhastigheten for rotasjonsbevegelsen være akkurat riktig, sånn at vi får ren rulling og ingen sluring eller glidning i kontaktpunktet mot filten. Den kraften FR, den vil typisk være stor fordi at varigheten er liten, så vi kan i støtprosessen se bort ifra alle andre krefter som virker på kula. Og løsningen her går igjen via Newtons andre lov for translasjonsbevegelsen og for rotasjonsbevegelsen. Ren rulling. Ja, det er den såkalte rullebetingelsen igjen. At hastigheten til massesenteret V0 er lik vinkelhastigheten omega 0 gange radien til kula. Newtons andre lov for translasjonsbevegelsen sier at kraften som vi virker på kula med her, F, gir oss en endring i bevegelsesmengden delt på den tida kraften virker. Bevegelsesmengde, det er masse gange hastighet. Så endringen i bevegelsesmengden må være massen til kula ganger endringen i hastigheten. Og vi skal dele på varigheten av, altså den tida kraften F virker. Men hvis kula ligger i ro i utgangspunktet og ender opp med en hastighet V0, så blir jo endringen i hastigheten delta V nettopp lik slutthastigheten V0, eller starthastigheten om du vil, for det er jo den vi skal, altså den som kula vil seile av gårde med når støtet fra køen er ferdig. Newtons andre lov for
rotasjon omkring massesenteret. Ja, det er igjen da kraft gange med arm. Vi har en kraft her, og armen er den lengden der, som er den høyden over senterlinja som vi er på jakt etter. Og det skal ifølge Newtons andre lov da gi oss treghetsmomentet gange med vinkelakselerasjonen, det vil si endringen i vinkelhastighet, delt på den tiden det tar. Men den starter jo med vinkelhastighet 0 og ender opp med vinkelhastighet omega 0. Så delta omega, endringen i vinkelhastigheten, er rett og slett lik den vinkelhastigheten omega 0. Treghetsmomentet, det er 2/5 mr i andre. Endringen delta omega er omega 0, og vi skal dele på delta t. Her bruker vi straks rullebetingelsen og erstatter omega 0 med hastigheten v0 delt på radien til kula. Vi får da 2/5 mr i andre gange v0 delt på r for omega 0 delt på delta t. Her kan vi stryke en faktor r, og vi har 2/5 massen gange v0 delt på delta t. Fra Newtons andre lov for translasjonsbevegelsen så har vi et uttrykk for krafta uttrykt ved massen, hastigheten v0 og tida delta t. Den setter vi inn her, og vi får m v0 delt på delta t, det er f, gange med høyden over senterlinja h, som vi skal bestemme. Og ifølge Newtons andre lov for rotasjon, så er det lik 2/5 m v0 delt på delta t. Og her kan vi stryke i fleng. Massen går mot massen. V0 går mot V0. Delta T går mot delta T. Hva skjedde her? Her forsvant en R for mye. Vi står igjen med en R oppå der, heldigvis. Den må vi også få på plass der. Som betyr at høyden H, som vi må treffe med køen, er 2/5 av radien på kula. Det gir ren rulling. Så ja, omtrent her, eller kanskje litt lavere, treffer vi høyere, så får vi en vinkelhastighet etter at støtet er ferdig, som er for stor i forhold til translasjonshastigheten V0, og vi får toppspinn, den vil spinne fortere enn den beveger seg bortover. Treffer vi for lavt, midt på eller under midten for den del, så vil vi få underskru. Og den vil få en vinkelhastighet som sett er for liten, eller med feil fortegn til og med, i forhold til translasjonshastigheten. I begge tilfeller får vi sluring eller glidning i kontaktpunktet mot underlaget. Da sier vi bare god snukersesong.